på foran med småoppdrift, I tillegg lavere fart. Får vi se da, noen som har verdensrekord. Oi, Remen Evensen, verdensrekord ut her. Hvordan ender dette da for Remen Evensen? Hoppet ikke det andre hoppet, han hopper godt igjen. Han hopper eventyrlig langt. Det ny verdensrekord? Det ny verdensrekord? Dette nesten utrolig at dette skulle skje.